Hei folkens, nå filmer vi behind the scenes før vi blir klare. Det kommer nok til å ta sånn 3 minutter. Herregud, hva faen. Beklager. Store meg, jeg beklager. Nå bare går Alfred opp for å gjøre seg klar og alt sånn, og så... Forresten, vi stod rett med barnehage og... Hæ? Nei, jeg bare sier ting om... Ok. Ja, det er en barnehage og så... Alt sånne ting. Dette er en ganske offentlig sted og alt sånn. Kiwi-butikken er rett der, vi bor i Norge. Altså, nå så ser vi Alfred, han gjør seg klar, vet du. Nei, vi kan filme at du går ned også. Så det er ikke så tydelig for dere, men... Ja, gjør det du! Det er han. Herregud. Ja, man får ganske fort vondt i rumpa når man går på det. Der borte! Du ser det hoppet her. Det er det hoppet vi tar. Det er ganske høyt. Ish, 30 centimeter opp, 50 meter ned. Det er ganske langt. Vel, det var nok for denne videoen, broder. It is time to weep forever!